Vær så god. Jeg skulle ha 47 vin, rødvin, men ingen fra samme land. Da blir det vanskelig å unngå noe fransk her. Det er ikke aktuelt. Altså, jeg skal ikke ha noe kloak-girak-vin. Det må være helt klart. Det må du gå an å finne. Det skjenkes mindre fransk rødvin i Norge. Ifølge Vinmonopolet har fransk rødvin tapt halvparten av sin markedsandel. Ved et av vinmonopolene i Tromsø har omsetningen av fransk rødvin gått ned med over 80%. Også om polkundene i Narvik kjøper mindre franske varer. Neida, det har jo sin bakgrunn i de avgjørelsene som de har tatt i Frankrike, og det synes jeg vi skulle ta avstand ifra. Og polkundene i Nord-Norge er mer bevisst enn i resten av landet. Ved 9 av vinmonopolene i landsdelen har omsetningen av fransk rødvin gått ned med over 60%. Det er 20% mer enn landsgjennomsnittet. I de to månedene som aksjonen har pågått, så har det nesten ikke vært avgang fra de franske hyllene hos oss. Men derimot cognac går som før. Det blir selskap i Narvik i kveld, men garantert uten fransk hjelp.